Velkommen til MIT Fab Lab, Norway. It's an honor to be in this community. And I hope the event in New Zealand will be a good step forward for the whole global network. And don't forget, a Fab Lab is a global network of people that want to cooperate and share knowledge. Have a nice time south there. Ok, og sånn ser man ut, to stykk. Ok, da kan vi sette igjen og skru av. Kan man det også? Er det ikke noe som... Det har vært gjennom nå. Ja. Der. Ok. Er det klart? Det er kanskje lurt å komme nå. Skal vi sjanse? Ja. Så den stabiliserer seg? Ja. Kom gang. Og nå er det for han, og ikke fitte små greier. Vi kan prøve å se om det. Like a pro! Det der må vi si er vellykka. Jeg kan ikke si noe annet enn det. Det der hadde ikke du trodd. Nei, det hadde ikke jeg. For en uke siden.